Ja, og Jesu navn så får det gjøre litt innslag. Og godt å ha Guds ord. Godt å ha Guds ord rundt og rett og føreskom. Tøyt etter King James, fullkomlig allydande. Setning atna setning, ord atna ord, punkt atna punkt. Påstand du at her er feiler og vis man så hva det er. Og mån til King James Bibelna. Jeg har tøyt King James Bibelna. Føreska King James er lika som enska. Så at jeg har det problemet med føresko, så viser jeg til ensko. Og hun er steg for søgnen og 400 år. Og stender enn for omgave. Tid som snakker om fromhandrit, vis meg 8. Vis meg 8 fromhandrit, du hever ikke 8. Det som du hever til er 24 imsar griskar tekster, og minst 4 hebraiskar, hvis ikke mer. King James Bibelen er tøyd etter tom rødt og i bavun. Ja. Det som jeg får ta oss om nå, det er nudja jøren, ta nudja himmelen, og nudja Jerusalem. Hva er det for nekka? Nudja jøren, nudja himmelen, og nudja Jerusalem. Hva er det for nekka? Låt oss börja med att läsa 4 Petrus brev. 3. 17 Petrus brev 3. 17 Petrus 3, og Jesu Kristi dyra bara navnet. Vers 6. 17 Petrus 3, vers 6. Men himnaner og jøren som nu vera vi hinnom samme åre hilden i varvåslo. Gøymd et elde og i møte degen av døme og glætan av godlige månen. Himnaner og jøren som nu vir hilden i varvåslo, til å si at det var varvåjt. Vi hinnom samme åre, vi Guds åre, vi til åre som skapar i deg, vera det varvåjt hilden oppe. Gøymd et elde, til å si fram et elde, i møte degen av døme og glætan av godlig månen. Fram i møte døme deg, det stender her. Tan jøren og himmelen som nu te vera varvåjt, et elde. I møte degen av døme og glætan av godlig månen. Og vi kommer søtja til at han jøren som nu hon kommer standa fram til 17 opprørsen. Hon kommer standa og gjøgnon tusenarrujje inntil tan endalige dømen. Medan tan dømen stendur, men han gonger fyrir seg, tar vi alt skulle framfyrir ta ståru, eller ta i ståru dømadavur verur. Vars du, og en tusenarrujje kjemur, så kjemur Kristus nyer, og de som sover i Kristi, de rysa, og vi som vera etter, vi vera rikt opp saman og tøymen til fundar vi herran i luftene, så kommer vi nere av hjørna, og har sett det vera sett, vi follow en, og vi vera sett av råa vi Kristi i 1000 år av hjørne. At han av det verur dømeren, den store dømeren, til de helvete skal leta fra seg, sånn at de jo sjekkveren, alt skulle framfyre Guds trøn og ta, og medan det stender av, medan det gong fyrir seg, kvørva jøren og himmelen, og at han til i steg, ta en nudgjør. Halleluja. Ja. Nå det 17 Peter 3, fra 20 til 11. Men Herrans dævor vil komme som en tjaur av natt, og i kvarjon himnaner skulle geng under vi en miklon brætje, og frumevnene skulle smelta vid brennande hita. Jøren òsne og versene som av henne skulle være brent opp, til at Herrans dævor kjemur. Døma dævor. Vi teta at öll hese tingene skulle være opplåst, hvers hottar personer åttu tid at vera og i allar i høylajar i ætfer og godlig løyga. Vantandi etter og skundandi at komuni av deg Guds, og i kvarjon himnaner, eldur verandi og i tøymon, skulle vera opplåster. Himnaner skulle løysast opp, og frumevnene skulle smelta vid brennandi hita. Hauast hetta vit, samsverande vi hansara 48,
vanta etter nudjun himnon, og ein nudjari jør, og i kvarjun rattvise bor. Vi vanta etter ein nudjari jør, og nudjun himnon, og i kvarjun hver og rattvise bor. Halleluja. Det skriver Petur, han vet om et her. Han vet om et her. Lad oss nå føre til 17 Korint 5, 6-8. Her sørger vi til at de som dodger nå, de som kristen og er ferdig ulike av noen, de ikke herren nå. De ikke, altså i andan så bøyer de ikke, det hender på en av veien. 17 Korint 5, 6-8. 17 Korint 5, 6-8. Tog vi alltid sannfører, vitande at medan vi heima i likamenon, vi fraverande fra herran. Men vi her, vi tja herran som så, han hans andi i rujokon, men vi ikke tja honom. Tog vi genga vi trygg, ikkje vi skåan. Vi sannfører, sier jeg, og viljoer heldur at vera fraverande fra likamenon, og vera tjaverande tja herran. Vera fraverande fra likamenon, tar til for en ulikamenon. Hver du ta? Tja herran. Viljoer heldur at vera heldur. Han heldur vilja være fraverande fra likamenon. Hver han så være? Jo, tjaverande tja herran. Vi sannfører, sier jeg, og viljoer heldur at vera fraverande fra likamenon, og at vera tjaverande tja herran. Dette sier Paulus. Ja. Hikk, så stender altså her vi lett kan lese vers 9 og 20. Hvers vegna vid streva at hverst tjaverande eller fraverande vid med å være gautikner av honom. Til seg han ville være ugen medan han levde i sin ligame, for å være gautikner av herran, for å taknast honom vi gjør i Norden. Tog at vid med atler byrstast framme for domstålet Krists, at hver øyn må mottaka tingene gjør du lika med hansara, samsverand vi det som han hever gjørst, ikkje når hverst har vært så godt eller ilt. Hette domstålet Krists, til ikkje den store allmenne domeren til ta vid skulle ruse opp, og være rikt opp, at la deg ruse opp, men vi være sammen vi tar med rikt opp til fundar i herran luftene. Og her skulle vi først framfor domstålet Krists, til å få lønner, etter hva vi det var virka, hva vi det var gjørst, og jeg akkurat lika med her gjør. Ja. Tog han forbinder hetta vi at løyvi og tennastna tja under kristnum. Tja under kristnum han ulika med noen så han fraverand for herran. For han ulika med noen så han tja herran. Så sier han til hverst vegna vi streva at hverst verande tjaverande eller fraverande med å være gautikner av honom. Så sier han til jeg vid med atler hver vid, atler brøverner. Brøverner i Korint, Paulus og tar som vi honom våro. Vid med atler byrstast fyrir domstålet Krist. Vid skulle ikkje framfyr domstålet Guds. Det var rett av. Det var ta helvete litt fra seg som i deg og alt det her. Og de skulle være dømt vårt Lufsens bok vil oppleten, og vi til at tar navnet ikke finnes her, så vil jeg hiva i eldsjekven. Det er for at jeg leser nå. 18 år. Lett oss nå for at 4 tess, 4 sejan. 4 tess. Halleluja. 4 sejan. 4 tess, 4 sejan. Så skulle vi, som av loive og etter, vera rikt opp saman vi taimon og i skudjonen. Jeg møte herran i luftene, og så skulle vi æver vera til herran. Jeg leser dette for jeg viser at vi som kristen, og jeg gjør dette innslag ut fra at folk huksar om hva dette nudger himmel, altså skal jeg ikke til himmels, tusenar av rujtje, hvordan alt dette her, du vet da? Folk skiljer ikke her. Men Paulus sier her at medan han ulika med noen, så han ikke tja herran. Men for han ulika med noen, så han tja herran. Og her så gjør vi til at ta i Jesus kjemur, så skulle de som sova være
skulle rysa upp. Låt dem färra till vers 16 här i 4 Tess 4:16. Till att Herren själv ska stoja ner från himlen vid en raupe, vid rötten till hövdsanklen, och vid lure Guds, och ta dig och i Kristus skulle rysa fyrst. Så skulle vi, som är av loiv och är efter, vara rikt upp samman vid taimon och i skudjonon. Ta dig rysa fyrst, och ta börja färra upp, och så färra vi samman vid, samman färra upp efter, och möta taimon i skudjonon, samman vid taimon i skudjonon, att möta herran i luftene, og så skulle vi över vera tja herranon, oppi i himne, etla nere i gjørene, etla øyne nudgjare gjør, vi vera tja herranon. Hvers vegna trostu hver annan vi hesen åren. Ja. Men lett oss nå fære ut til oppenberingsna. Her som vi suttje hese ting. Vi börjar vid uppenbarelsen nudjan. Halleluja. Fra vers 11. Låt mig läsa oss inte. Hvis du har en förska King James, så fylg vi. Eller du det ensko, men jag läser alltså ur sista rättläsning här. Och det är ganska onkur ting som bröda fra. Tusen sitter vi, men det är det samma. Det är bara lotor blivit till ting som för en år ångstande. Här som det år Guds det blivit till Guds år till för att det ska flöda bättre här som det finns. Ja. Flöa bättre, inte flöta. Men uppenbarelsen nudjan. Här kommer Jesus. Halleluja. Låt oss läsa, det är så dåligt. Låt oss läsa. Fylg vi valsignaur, men läser vi där. Och Jesu namn. Uppenbarelsen nudjan fra 11. Stottlet, ja. Och så himmen upplatnan. Og så en kvitur hestur, og han som sett upp i honom var kallad vår trofastor og sannor, og i rattvise han dømer og fyrir krutsk. Ei og hans var som en flamma av elde, og høtti hans var mengar kronor, og han hei et navn skriva som ongen med vår kjente, utan sjálfur han. Og han var kladdur vid en kappa, drøpt hon i blaue, og hans navn kallast År Guds. Det er Jesus. Og herligene som var i himne fyllde honom oppi av kvitun heston, kladd og i funt loin, kvitt og rønt. Hver er teg, herligene i himne, til det som fær undan okkon, etla ønglander, kanska bægi. Og utur munni hans er gongur et kvast svør, at vi tog han skulle slå av tjaunar. Og han skal stjøtna tøymen vi en stavi av jatne, og han trevor vunpersona av grimløyganen av vrøyene til allmåttet av gode. Og han hever av kappasunnen og av sunne lend og et navn skriva, kongur, konga, og herra. Og jeg så en ångel standande i saulene, og han råpa i vi herrar rødt, sigande til allra fuglarna som flikva i myen himne, kom i og savnet ikon saman til kvöldmåltøyar, hins mikla gods. At hit med eta kjøti av kongun og kjøti av herovaston, og kjøti av mektiun mannen, og kjøti av heston, og av tøymon og sita av tøymon, og kjøti av ötlun mannen, bei frujun og trælun, bei smavun og miklun. Og jeg sa djauri og kongargjerrarinnar, og herligin kja tøymon, savna i saman að føra krutsi mot honom som sett av hesten og mot de herlige hansara. Og djauri var tidsi, og vi honom den falske profeturen, som virka i kraftageri framme fyrir honom, vi kvarjen han vittløyde tar som hadde møttidje mest i djausins, og tar som tilbøy mynd hansara. Heser bøy var kasta i livandi inn i en eldskjegv, brennande vi svavole. Og løyvden til seg resten var vien vi svør i hansara som oppi av hesten sett, kvørst svør utgjekk ut ur munni hansara, og alle fuglane var metta i vi tørra kjøte. Halleluja. Så er det her. Her kommer Jesus nyer, og han tøyner antikristi og djaure, og her kommer han nyer til gjerrarinnar, og her hendur så fyrre opprørsning, lett å lese fra vers 20, nei, fra kapitel 20, bare bønt fra mer bønt. Og jeg så en angel komme nyer fra himne, hevande likil hinnar bottenleis og avgrundar, og en av viklu kjeto i sin hånd. Og han lei halda drekan, han da gamla høggormen, som djevelen og satan, og bant han 1000 år. Nå blir det 1000 år ikke.
og kastet han inn i henne bottenleis og avgrunnt, og låket han inne, og sette et innsiklig på han, at han skulle vidløye tjaunar og møyra. Til de 1000 årene skulle være oppfyllt, og etter det må han være lostur og en stutta tøy. Og jeg sa traunur og tar settust på her, og daumur var given tøymon, og jeg sa svaler torra som var holdshøgter for Jesu vittnesbord og for Guds år, og som hadde ikke tilby djaure, og heldur mynd hansara. Og heldur hadde møtidje hansara merkje inn i og på endersøyne, etla og i hendersøynar, og tar livdu og råddu vi Kristi 1000 år. Hette at det som hent her, som vi løser her, 17 Korint 5, 6-8, at vi skulle alle byrstas framfor dømstål Krists. Til det som henter her, til det traunar som er sett der. Til det vidvera, som vera hakka i tiggen, som få mikla tiggen, og som ikke lukka høa. Men hette den fyrre opprøsningen. Det stendt her i vers 5, vi leser hva gjøre, men resten av dem deg og levde ikke atter, før enn de 1000 årene var fullført. Her byrja de 1000 årene. Så stendt hetta hin fyrsta opprøsningen. Hette her, det som hender her, den fyrsta opprøsningen. Og det hørte vi i en innslag i Gjørde for 2 måneder siden, om ta fyrre opprøstina, og så borstrykkingen 18 av det. Borstrykkingen var ikke åren ta fyrre opprøstina. Fyrre opprøsningen, og så borstrykkingen. Og så blir det 1000 år rykje, forstå. Og Jøren stender enn. Ja. Vi leser hva jeg fra vers 6. Signaver og høylaver han som hever lot i henne fyrre opprøstina, og av sløykun hever hinn annar deg en ongan mått, men tar skulle være prestar tja gode og tja Kristi, og skulle råa vi honom 1000 år. Og ta i de 1000 åren i utrunden skal Satan være lostur ur fangslesøgnen. Det vil si Satan være bunden her, men han være lostur atter, at han har de 1000 åren i utrunden. Det her være en endelig oppgjør at han har de øysene. Lät oss nu færa vujar her. Ja. Så gonger 1000 år og vujar. Vi leser i Åpenberingen 20, vers 11. Åpenberingen 20, 11, fylg vi valgsignaver. Ja. 20, 11. Nu han allmenne daumeren, den store daumeren, den endalige, ikke? Og jeg så et mykje kvitt hasete, og han som sett av tog, fra hvers anlite, jøren og himmelen flytte bostur. Og det var funnet ikke sted for tøymen, det fanns ikke sted for tøymen, det vil si at det var ikke til, det eksisterer ikke. Ta 1000 årene i utrunden, ta hender til at ja, som det stender her vågjare, og jeg så henne deg jo, småar og miklar, standa framman fyrir gode, öll rus opp. Öll de som ikke har rys opp fyrr enn det, de rus opp og likame, og færa fram fyrir god, og bøkene var opplatnar, og en annan bøk var opplaten som lufsens bøk, og henne deg jo var dømter ut fra tøymen tingunum som var skriva i bøkunum, samsværande vid tørra versk. Og skjegvuren gav opp hinnar deg som var i hånden, og deg og helvete flutja opp hinnar deg som var i tøymon. Så du vet ikke ui her. Du vet det som svau og Kristi, de riser opp 1000 år ikke byrja her. Og vi som ta av loive, de var rikt opp sammen ved tøymon, og kommer så nye ved Kristi, og han stiftar 1000 år ikke, binder djevelen i 1000 år, og så rujtja til å råa. Vi Kristi og 1000 år av gjørende. Hetter vi endan av tog, ta i den store daumeren kommer 18 av det. Ta vakna deg opp, som sovna i deg og sin synden. Ta vakna deg opp til den sødne opprøsningen, og deg være dømt. Deg vakna bare opp til daum. Deg langt nå i helvete, men deg vakna opp og skulle kastas i eldskjegven.
Ja. Vers 14. Og deg og helvete var kastet i eldskjegven, hette en annar deien. Hette en annar deien, så tar man til teg deg øyne for, men teg skulle dodge en annan deia. Som til at teg skulle i eldskjegven. Det ikke til at teg dodge da, og ikke vite tilsyn. Nei, til vi puntsland. Og hver som helst du fannst ikke skriva over livsens bok, var kastet over inn i eldskjegven. Hatt en annar deien, og hatt en annar opprørsning. Ja. Somme skulle omgå til dodja og ruse opp. Det kommer alltid å liva. Jeg vant det at jeg av tøymon. Og du som kristen, livande kristen nu, som høyre med, at du og det atterlig som ikke skal dodja. Men de som sovna i kristen, de kommer vakna og ruse opp, og være sammen med okkur rikt opp til fundar herren i luften, og vi kommer nye rettor, og så skulle vi rujtja vi kristi av gjøren i 1000 år. Men vi enda av de 1000 år, kommer det til å hente at tan allmänna domen, ta øyter av gjøren, og i Bibelene, hin allmänna domen. Ja. Og ta det av gjøren og himmelen flytja borster. Og det skal finnes ikke sted for dem. Det vil si at hikker du etter dem, så det skjer. Ta vi det oppløst. Hvordan vil det oppløst? Jeg vet, hørte det her, sånn Peter, 3, og 12-13, at det skulle smelte. Vi brennende hita. Og vi vant det fra herren og en nødja gjør, her som rettvise bor. Og til leser vi så i neste kapittel. Lett å kunne lese hva gjør det. Fyllt vi hva seg knauer. Åpenberingen 21. Og jeg så en nødjan himen og nødja gjør, bublup. Nødjan himen og nødja gjør, at han har tannsøtna daumen. Til her det henter, til å si vi som kristne nå, vi må genka og hesar gjøren i 1000 år trett. 1000 og nøkker. De åren inntil Kristus kommer atter, hvordan jeg var det her, det vet jeg ikke. Og så skulle vi rikkast opp, og brøytast iver i dårdarlikam, lukka som Jesus er, og koma så nyr at vi hånden, og rujtja vi hånden og gjøren, hesar gjøren her 1000 år. Ja. Ja. Og så koma, og medan så den søyten daumeren her, så kvar vi gjøren, og ta synderne kastet i eldskjegven. Vær ikke to en syndere, vend om. Hva skal du gjøre i helvete og så i eldskjegven til? Hva er det du gjør her over at oss? Jeg er ikke her. Jeg har så dykkelig tidlig med Jesus Kristi fullgjørda verset for meg. Han har betalt for mine synder. Jeg har tidlig å takke henne for det. Vend om fra syndene. Og Jesus er min herre, min konger, min frelsere. Min herre og min god. God min og herre min. Det er hva han er. Og vi han kjennes det, for i høven og lavun, alle stedene. Utan at blunka vi kjennes det vi han. Og det skal det gjøre hverskje møyre til minne. Og finner du det ikke ut i, ja, så kan du bare skruppe av. Og er du en muslimer at la kjøpe høtt, ja, men så do it. Tun til, til et helvete spad. Ja. Og til bare øynvever ut ur helvete til jøkken Jesus Krist, han er den øyneste som har sikret deg og helvete og Satan. Han får nyer her, degen kunne ikke halte han kom opp atter. Vi liker degens og helvetes. Til han ikke frelser Mohammed, eller Buddha, eller Hare Krishna, eller nøkron øren. Det kan jeg holde seg enek. Og kompanøy. Justnes Leifson Eidskord og alt annet brass. Alt annet kauhøy lorst. Ja. Nei, du måst vende om og være personlige frelster og fylgja Jesus. Og så sitter du ikke jokast og synker det inn i transo og fast vi andamennar og jøknon djevelsens tøvnløyk. Det kan si at det kun. Nei, så fylgjer du Jesus og elskar hans år og lever så som hans år krever. Det er først du kraft til fra hele andan og kan bare si det. Det er først du vust. Jo. Åpenberingen 21 fra 8. Og jeg sa en nødjan himen og en nødja gjør.
Tog hin fyrste himmelen, og hin fyrsta jøren var gingen under. Sørst du? Gingen under. Hvordan da? Gingen under. Perished. Hva stender King James på, ja? Hva år stender her for gingen under? Passed away. For the first heaven and the first earth were passed away. Gingen under, horven. Og det var ungen skjeggvor møyra. Ja. Så sier han, og Johannes sa hin høylaja sted. Sørst du? At han at han søtna daumen, så at han at han til i steg, hver færa vid så. Her er knapt en nødgjør. Jeg forsitter meg til at knapt blir alt så bjarst, og så enda det fyrra. Og så det nødgjør og nødgjør himen. Medan han søtna daumen gong fyrir seg, så finnes det knapt gjøren ikke møyr. Og så tar jeg til i steg. Så han nødgjør. Og Johannes og nødgjør himen. Og Johannes sa hin høylaja sted, nødja Jerusalem, kommande nyer fra gode ut ur himne. Fyrebygven som en bror skrudd fyre ektamannes øyne. Og jeg hørte jo en mikla rødt ut ur himne sigande, så i tabernakel gods tja mannen, og han vil bygva tja tøymon. Og de skulle være falkhansara, og god sjálfur skal være tja tøymon og være god torra. Sagt du til akkurat som himmel og jør skulle renna saman. God skal bygva tjatøymon og vera sjálv vera god torra. Og god skal torska borstur öll tar fra egen torra, og det skal vera ongin deg i møyra, og heldur sorg, edla gratur, og heldur skal det være nokru poina møyra, til at hinn fyrre tingene gingen under. Og han som sett upp i hasetten og sier, så gjer i öll ting nudj, og han sier vi med skriva, til at hese årene sånn og troføst. Halleluja. Vi klarer liv for Jesus. Trygg var han. Løyt av han. Løyt av hans år. Hva kan hver deilig med å hjelpe der? Tutt alit skal være av Jesus Krist, og heile andan og god feir, og du skal løyt av hans år. Ja. Ongen kan hjelpe der. Jo, du kan få hjelp fra mennesken, men det ikke to eller de som kunne frelsa til. Hva er trygg utan alit? Alit, at trygg var til at, det ikke trygg oppå, men at trygg var til at hatla der et, og her var som tut alit. Her var Jesus Krist som tut alit. Tut fotlo alit. Og løyt av han. Løyt av han. Om han kommer i år, eller neste år, eller om 6 år, eller 20, eller 20. Eller om han ikke kommer for en 2000 halt ut, lykka mykje av anse hva hentur. Så livet du fyrir han, ein dag sen. Ein dag sen. Jeg har så sett det, om man bare kommer fyrir du, at borsrykkingen verer ikke fyrir opprøsten. Og fyrir opprøsten verer ikke fyrir og oppenberingen nøytjan, ta Jesus Kristus kommer nyer. Og han rikker okken opp, og så kommer han ordentlig nyer. Og hvordan lengt bil i midten til at han rikker okken opp, inntil han kommer ordentlig nyer. Jeg vet ikke. Det kan være 8 år, 3 og 12. Jeg vet ikke. Men til at livet en dag og sen for han, og lytte av han. Og som vi tror her, jeg tar være noe gjør nær 18.000 år rydde. Det var 2 damer. Den fyrre var ikke en damer som så tar vi til at vi skulle røyse. Og vi tar det kristendømstøler. Men det stender bare King James. Hina Bibelen har perverteret det til Herrens dømstøl. Til at dømstøl Guds her i 17. 5. 17. 5, 20. Men King James sier dømstøl Kristus. Tog jeg til Kristus som kommer nyer. Til det rette. Tog bør jeg si at jeg er glad for at jeg har Guds år. Nå er jeg med føreskånd. Halleluja. Og vi setter komme. Ta brent av i sørste eller 4 vik og 20.000. Høyla Bibler.
Og det var så pakket i containere og sendt iver her. Jeg får få det første dagen. Og så sier jeg til at om 2-3 år så prentet det atter 2003 hele bibler. Så at feiler for å i var finnes særlig i gamla testamentet. Jeg vant Nye testamentet i rettelig rundt, men ankre finnes det gamla, det var ikke. Og ter sjøyner skulle så vevnande, jeg håpet at jeg ville skifte nekvar av dem ut, men annars er det så prentplattene dyrer som forstand det. Så til Iva samt om jeg ville skifte atler ut. Men jeg for å røyne få det skifte ganske, ja, så nek som muligt. Men det er ikke fullt i feilen, men akkurat, jeg vet akkurat det er. Ta du her under bøk som er 1400 og 1400 forsøyer, ta finnast anker ting her og der, anker stavfeil, slavfeil, eller et eller annet. Selv om det er rettlise 14 ferier. Men halleluja, vi tar Guds ord. Takk og lov, prys. Herren sikten til. Amen.